Er du klar for det her? Jeg er klar. Det blir veldig, veldig intenst. Jeg elsker intenst. Er noen karer der inne som sier at de det beste lasertag-teamet I dette bryllupet? Nei, det kan vi ikke ha noe av. Shambim? Pure Jackman? Audun? Det må bli det beste utrykningslaget noensinne. Vi skal feste med en fyr, helt han kjøper et abonnement. Jeg tror Kasper har det gøy. Det går fint, vi må bare finne på noe gøy. Paintball? Paintball. Vi skal spille paintball. Jeg tror jeg skjøt noen. Er han dab, eller? Han puster jo. Paintball på gullelapp paintball? Nei! Hva det? Det var jo, hva det? Det var skrevet jo ned. Ja, men det akkurat det som skjedde. Hører dere seg selv om dere fisker her? Å kjenne på at vi sitter I en politibil og skal skyte aliens med laserpistoler. Bilbelte på! Ok, laserpistolene dreper aliens.